akkurat i den, akkurat da den tipper bak, så ser du hvor skremt han er. Ja. Ja. Nei, så feit, vet du, at det er dyre plageri. Etter over 50 år i bransjen ser den videnkjente Torstein Klund seg nødt til å gi seg som dyrlege. Torstein har både arbeidet som distriktsveterinær og privatpraktiserende dyrlege, men nå er det altså kroken på døra for den nå pensjonerte dyrlegen. Jo, jeg sier at alt har sin tid, og nok er nok. Og jeg var ikke motivert for å holde på lenger. Hvordan har tida her i Eiker vært? Det har vært veldig hyggelig å være dyrlege her på bygda. Både som stordyrpraktiker og smådyrpraktiker. Ja. Så jeg har bare gode minner. Doktor Dyrebo, som han blir kalt, tror det skal bli deilig å slappe av etter mange års hardt arbeid. Selv om han nå legger dyrlegekarrieren på hylla, er det ikke dermed sagt dagene skal bli kjedelige. Ja, jeg har masse bøker jeg skal ha lest. Jeg liker veldig godt å sitte og lese. Og så løser jeg kryssord. Og så går jeg tur. Og da ingen fare med å få dagene til å gå. Hva har vært ditt triks for å håndtere dyra? Jeg har ikke hatt noe triks i det hele tatt. Jeg har vært meg selv. Kanskje tatt meg litt god tid, så de opparbeider tillit til dyra.